Let's move on. Add Star Citizen. Først og fremst, velkommen til billigste produksjonen av Star Citizen-innhold du noensinne kommer til å finne. Jeg tenkte, det er bare 100 andre videoer der ute på norsk om Star Citizen, så 101 er vel mye bedre tall. Velkommen til en liten fremvisning av Star Citizen. Der jeg kommer til å snakke litt med meg selv om hva jeg driver med og hva Star Citizen er. Og hvis du på noe tidspunkt underveis har spørsmål, fyr løs i kommentarfeltet, så skal du få svar. Takk for at den gjennomsnittlige YouTube-videoen min har 4 views, så tror jeg ikke jeg kommer til å bli nedrent med spørsmål. Jeg skal svare så godt jeg kan. Først og fremst, velkommen til Star Citizen. Det vi ser her nå er karakteren min. Fullt ikledd et matchende sett med gul armor. Kan selvfølgelig ta av hjelmen. Jeg er tross alt innendørs. Nei, nei, gutt, og så videre. Star Citizen er en MMO. Det er en romsim-MMO. Space-MMO. Kanskje. Jeg er ikke helt sikker. Ambisjonen er å være det mest omfattende levende tilgangen til et slikt univers som finnes der ute. Jeg føler at det nesten er der allerede. Så vi skal gå litt gjennom et par sider av Star Citizen i dag. Men det du må vite før vi går noe videre, det er at dette spillet er fullt av bugs. Det vil si, unnskyld, la meg rette på det. Hvis du ikke vet dette allerede, så er dette det viktigste å ta med seg videre. Star Citizen er ikke et ferdig spill. Og ikke har det tenkt til å bli det det kommende året. De neste 2 årene. Jeg vil påstå at 5 år er optimistisk. 10 er realistisk. Men det er bare en påstand fra meg. For alt jeg vet, så har de aldri tenkt til å bli ferdig. De har bare tenkt til å fortsette å utvikle det. Ad infinitum. Og vet du hva? For min del så hadde det vært helt perfekt. Ok. Så jeg snur kameraet dit, så blir det bråkete. Jeg skal slutte å fikle med det greiene der. Alright. Så det vil også si at hva jeg viser deg i dag kan være ufullstendig eller utdatert i morgen. Oi. Vel, ikke i morgen, men snart nok. La oss gå videre. La oss ha en liten kikk rundt. Så som sagt, dette er meg. Jeg er for øyeblikket på et sykehus, eller spesifikt på apoteket, tilhørende sykehuset, for å handle inn medisiner, medisinsk utstyr. Masse snacks man kan sette seg inn i der. For å si det sånn, det er ikke bare én fix-all medisin i utgangspunktet, men enn så lenge så er det en såkalt Paramed Medical Device, som er en fix-all allikevel, så jeg kjøpte den. Det ble da, jeg kjøpte da sannelig ammo til nå. Jeg bugga ut
Som sagt, dette er ikke et ferdig spill. Prøver det ikke å være heller. Det er en alfa-test som du får tilgang til dersom du velger å støtte. Vent litt, har jeg mista hjelmen min? Eller er det på noe filter her? Jeg mista hjelmen min. Ok. Det suger litt. Ja, du har kjøpt fancy matchende sett og greier. Men da får jeg bare rapportere det. Det er litt sånn vanskelig å bevise, men det er forresten en ting som er med å bruke den alfaen. Du kan bare gjøre det for moro skyld. Bare spille, ha det gøy. Det er det jeg pleier å gjøre. Men hvis du tar deg tiden til å rapportere når det skjer noe feil, sånn som vi gjorde nå, bare introen på denne videoen, så hjelper det utviklerne å fikse og pusse på. De har selvfølgelig millioner av testere, så om du velger å ikke være en av dem, så er det greit. Så bare se kjapt om issue finnes fra før. Ja da. Det finnes fra før, men de som har lagt inn, har ikke lagt inn med PTU-en. Ok, nå sporer jeg helt av her. Star Citizen er en alfa-test. Og det jeg spiller akkurat nå, er det vi kaller en PTU. Så Public Test Universe. En testversjon av den kommende alfa-versjonen. Det vil si dette, denne versjonen er full av bugs. Apropos bugs. Før det vannet der bugger ut, så tror jeg jeg skal drikke det, for jeg ser ned til venstre. Så kan vi se at jeg er ganske tørst. I dag. Ja, der bøgga den ut. Jeg kommer til å daue av tørst. Ok, vet du hva, da stikker jeg herfra. Ser om jeg rekker å komme meg dit jeg hadde tenkt før jeg dør. Så mye bugs som du kommer til å se. Continue to follow all emergency protocols until Hurston Dynamics resolves the situation. Repeat, the emergency is still ongoing. Continue to follow all instructions. What? Det har jeg ikke fått med. Da bør jeg få opp en hjelm fort som faen, da. En annen ting med Star Citizen. Star Citizen er enormt. Og det er enormt med veldig mye fokus på detaljer. Veldig, veldig meningen at alt skal føles levende. Det vil si, når du er i en by og skal bevege deg rundt, så må du følge med på skiltene du ser over deg. Du skal ha noe håp om å finne fram. Ja. Hit skal vi. Spaceport line. Vi skal til spaceporten. Jeg er ganske kjent her nå. Men jeg husker første gangen jeg starta å spille det spillet her, så starta jeg denne byen her. Den byen her heter Lorville, for så vidt. Og jeg tror jeg brukte halvannen time bare på å finne veien min.
kunne selvfølgelig sett på det der, men ja. Jeg måtte bare komme meg på toget, fordi jeg gidder ikke å vente på neste. Men ja, det kart og ting, så du kan finne veien sånn. Ja, det natt. Det hadde vært fint om det var litt lyst ute. Men der vi skal er det lyst. Teases Spaceport er for så vidt en holdplassen vår. Det er det vi kjører forbi her nå. Hele det området som innenfor disse flyvende skilta er Spaceporten. De skilta er rett og slett som man skal lett identifisere Spaceporten og lande riktig her. Her er det man lander. Så dit skal vi. Ok, det der var litt sånn småkaotisk, men det toget kjører fort. Og jeg er ikke den beste guiden. Der, exit. Ok, da følger vi den skiltingen der. Ah, forresten, Lorville, som er det nå, den byen her, jeg digger stilen. Det er jo stell på ting, men det er møkket og det er industrielt, kan man si. Kan bytte her til Central Business District. Jeg minner meg litt om T-banesystemet i London, hvis du har hørt her. Vi har ikke tenkt oss dit. Vi er der vi skal være. Vi har tatt Spaceport Line nå. Nå er vi her. Teases Spaceport. Central Station er egentlig ingenting. Det er veldig fancy bygg bare. Og Leveston Station er ikke langt unna der vi var i sted egentlig. De prikkene der ser langt unna hverandre, men de er rett ved siden av hverandre. Sånn. Det er gåavstand da. Det er vi ikke nå. Da er vi mange kilometer unna. Igjen, Star Citizen er enormt. Det er også et MMO, så du har andre spillere. Men i byene, enn så lenge er du trygg. Så er det vedkommende å ha en rifle på ryggen. Ser opp til høyre her. Ser det opp til høyre der. Så er det et kuleforbudt tegn. Det betyr at våpenet er deaktivert. Der er nå. Jeg kan ikke fysisk dra ut våpenet mitt. Det kan de gutta her nå. Sikkerhetsvaktene. Det er veldig typisk det stedet her. Her er det Hurston Dynamics HD som bestemmer. Og alle andre skal jobbe for å betjene det store maskineriet. Veldig sci-fi kapitalisme. Skal vi se, da er vi på flyplassen. Eller spaceporten da. Det var Lost and Found. Selvfølgelig selges det en luksusbil, eller her er et luksusromskip. En speedster egentlig, M50, et av de raskeste skipene som finnes. Men med våpen. Det finnes skip uten våpen som bare er bygd for racing. Her er det New Deal, hvor du kan faktisk kjøpe, ikke bare, altså du kan kjøpe den der også. 1,1 millioner, 1,2 millioner. Kan gå inn, så kan jeg trykke Confirm Purchase, så eier jeg den. Og da kan jeg gå over til den terminalene der, og be om å hente ut den. De terminalene finner man på alle spaceports. Fleet managers, som det kalles. Jeg må innom her en tur, for jeg er litt hypp på å se om de har et skip jeg har vært litt utkikk etter her. Her er det modeller av diverse skip. Det skipet der har jeg. Skal kanskje fly litt etterpå. Ok, det er ikke til. Velkommen til New Deal. Ja, takk. Det er ikke det skala, da. Det skipet her er sånn. Ok, takk. Ja, greit. Det skipet her er sånn 20 ganger så svært som det der. I hvert fall. Det der er cockpiten her.
Og der er det plass til, jeg tror det er 8 cockpit crew eller noe sånt. Enormt kjip. Her er det plass til 1. Og samme der, den der er faktisk mindre enn den. Kanskje, ja, 3/4. Samme det. Så går vi inn her. Nå går vi ut av, vi er jo fortsatt på TC Spaceport, som Spaceporten i Lorville heter. Men nå går vi inn i den faktiske butikken. New Deal. Eller inn, ser jeg altså gå ut. Jeg har faktisk kunnet åpne himmel her. Men altså, grunnen til at jeg elsker det spillet her, allerede nå som jeg har vært her før, så sitter jeg med en sånn kilende følelse i magen. Bare ren sci-fi spillglede. Der har vi en mindre versjon av den modellen vi så der ute. Det er fortsatt svært da. Og her er vi en av de light fighter skipa. Mye fint. Det der, Aegis Hammerhead fra Aegis Dynamics. Kanskje det råeste gunshipet. Som du ser så er det en, ok, det lyser jo opp i grønt når jeg tar opp den pekeren her da. Men der er det en turret, som en spiller er nødt til å sette seg for at den skal være nyttig. Samme er det bak der, og samme der og bak der. Og hvis man ser på fronten her, så er det ikke noe rart at den kalles Hammerhaien. Og her har du cockpiten, med god utsikt til bakken. Hvis det er den retningen du trenger å se. Dette derimot er vel mer et slags... Og dette er Phoenixen der. 5 millioner. Herregud. Ok, vi må i hvert fall gå inn i den tur. Det skipet her er ikke mulig å kjøpe for ekte penger i øyeblikket. Sånn som veldig mye er. Ok, det er Cargo Bay. Men dette er i mine øyne det nest mest luksuriøse skipet i spillet. Når jeg sier luksus, så mener jeg luksus. Se, hvor er den her knappen? Så går den og trykker et eller annet sted. Der det. Oi, særlig jeg trodde jeg skulle bli most. Ok, den heisen der var ikke veldig sånn digg. Her var det ikke noe lys. Er det noe... Nei, er det noe lysbyter her? Kanskje jeg må opp i kokpiten og skrubbele motoren og sånt. Jeg vet ikke om jeg kan det. Ok, nå setter jeg meg i pilotsetet. Constellation Phoenix. Ja da! Så det fine med den er at du har ganske god, altså. Ganske vidvinklet utsikt. Opp, ikke, ja, jo, ned da. Så greit, det er noe greier i veien, men du får sett ganske mye, egentlig. Fra følelsettet her. Grunnen til at jeg kommenterer på det, er fordi at shit som det betyr noe i det spillet her. Så det kan høres ut som jeg prøver å overselle spillet, men virkelig. Her så har du direkte tilgang til en turret, antar jeg, fra cockpiten. Ja. Så Cobra for eksempel. Kan kaste seg rundt.
legge heftig Ok, det funker jo selvfølgelig ikke på en utstillingsmodell. Hallo. Men her kan du da sitte og plaffe ned eventuelle angripere mens piloten prøver å gjøre evasive maneuvers. Dette er selvfølgelig bare ett av flere hundre skip dere har oppi nå. Vi er i hvert fall oppi over 100. Om vi er oppi 200, er jeg litt usikker på. Og vi har vært i ett rom i dette skipet. Bare understreker det. Vært i ett rom. Her er bunksa. Så det skipet her er definitivt bygget for å ha effektiv tilgang for mannskap til å fly og forsvare. Hvis ikke er det til og med Og ja, det er til takdokking. Ok. Lite sitteområde. Sittegruppe. Ser ut som det også skal være et pop-up-bord her. Ok, sorry, jeg drot meg helt borte. Fordi, ok, det pop-up-bordet, det vet jeg ikke hvordan jeg bruker og betjener, men det er ikke sikkert det er i orden ennå. Igjen, dette er en alfa. Men ok, hvis vi går lenger bak, så kommer vi til selve skipet. Og dette er det jeg mener med at det er detaljer, da. Skjønner. Og dette er også det jeg mener med at det er et av de mest luksuriøse skipene du finner. Phoenixen spesifikt. Full Phoenix sjøl. La oss ta en liten titt. Å, sola står opp. Herlig, gutta. Og andre, holdt jeg på å si. Gutter og jenter. Sola har stått opp, og som dere ser, så er det tjukt med støv og sand i lufta. Altså, vi er i Lorville. Her er de padsa som jeg snakket om. Kjørte vel forbi der borte på tog. På tog, med tog. Den planeten her er så nedstøva og full av sand, og som jeg skjønte, så er det på grunn av overindustrialiseringen som har blitt gjort her. Så det er fett. Vi kommer altså ut her. Her sitter lærsetene som kan sitte og nyte utsikten. Det er også sånn i det spillet her at hvis de nå gasser på mens jeg står oppreist, så sliter jeg. Da går jeg på trynet. Så er det greit å sitte her og nyte utsikten. Fortsatt ikke sett en jævla lysbryter, men se bort ifra det. Her så har du større gruppe med bord der man kan spille kort. Nå vet jeg ikke hvor lange armer du har, men ja. Litt informasjon underveis. Sikkert sånn der flight plan og sånn da, hvor du kan se. Oi. Oi. Det bevegde seg. Oi. Sikkert en stjernekart hvor du kan se hvor turen man er på. Kanskje jeg kan få meg noe å drikke her når jeg først er inne på det. Nope. Jeg kommer til å tørste i hvert fall en kjøleskap fullt av vann. Det suger. Men ja. Her skal du etter hvert kunne ansette AI-er til å være bartendere hvis du ikke vil stå og være det sjøl. Bare ignorer alle de oppdragene jeg får i toppen her. Møtebord. Ser jo for så vidt mye mer der ute. Deilig å få litt sollys. Altså, se på den utsikten her, da. Herregud. Oi, jeg lagga det litt. Altså, der ser du Hammerheaden. Dette er jo da et cruiseskip ved siden av et krigsskip. Det blir litt kontrast.
Se på deg, Dorville. Ok, så åpenbart, hvis du har fulgt noe som helst med på spillutvikling, så fins det dessverre ikke et spill i dag som har tilgang til hvert eneste rom i hver eneste etasje i disse bygningene. Så nå er det enn så lenge autogenerert. Altså, autogenerert er feil. Men altså bakgrunnen, da. Men vi har jo allerede tatt en liten tur gjennom deler av byen. Det er veldig mye å gjøre her, bare dette ene stedet. Skal straks få se hva jeg mener med 'bare dette ene stedet'. Det her er kanskje det feteste, mest eksklusive med dette skipet. Har du vært på noen derre svære cruiseskip noen gang? Og kom igjen, da. Skal jeg drive og skryte, og så funker det ikke? Ja, det var kjipt. Dette er et boblebad. Så det er nice. Hvor lenge bak her? Her tror jeg det er noe paneler. Ja, ikke sant. Dette er litt rart, men hit må også ingeniørene komme løpende hvis det er noe som må fikses på manuelt. Hands on. Ja, det er den døra. Herregud. Jeg må ta på lommelykta, ikke sant. Her så er det Altså, det er litt sånn rart, da, hvis du kommer inn her som gjest. Dette er egentlig mer som et luksusskip for mannskapet, ikke for gjester. Og bak her så har du en Altså, nå ser vi jo bare cockpit, men dette er også en dokka lightfighter som sitter fast bak i skipet. Og du kan hoppe inn her og release på sekunder for å kaste deg inn i kampens hete, om man kan si sånn. Så dette er et skip man kan kjøpe, da, for en 5-6 millioner. Og her er dette kapteinens lugar, dette, da. Eventuelt hvis man kjører VIP-frakt, så er det Jeg føler at det er mer til et skip, for det er ganske svært skip. Jeg har ikke sett så veldig mye. Ikke sant? Litt mindre romslig. Litt mindre. Ok. Så tremannsskip, da. Fire, fem, seks, sju. Åtte hvis man er freidig. Okay, det var vel en rar opplevelse. Det er en lang vei å gå med det skipet, jeg føler. Sola skinner, og vi må komme oss av gårde. De har ikke det skipet jeg er ute etter å kjøpe. Det er et luksusskip på, jeg vil si, hakket hvassere nivå enn den der. Det eneste det mangler, er boblebadet. Men det har de ikke her. Vi får se om vi finner det et annet sted. Hva er Star Citizen? Altså, hittil så har du bare sett meg gå rundt og se på ting som kan kjøpes i spillet med in game penger, da, vel å merke. Ikke noe sånn her premium currency eller noe som helst. Bare har du gjort oppdraget i spillet, så får du penger, og så kjøper du. Easy busy. Du kan selvfølgelig, noen sånne fuckeren der, kan du kjøpe for, jeg tror jeg, 2000 spenn, jeg. Eller 2 millioner in game. Pris og sånn henger ikke helt på greip med kvalitet eller nytteverdi. Det er bare
kan si på den måten. Du kan kaste penger til utviklerne hvis du vil. We have a whole bunch of new inventory you're gonna want to check. Ja, ja, takk, takk, takk. Takk, takk. Her har jeg en liten fighter, men jeg lovte at vi skulle se. Takk skal du ha. Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again. Goodbye. Hangar 6. Ok. Gammel vane før i tida, så kunne du ikke se, etter at den skjermen ble borte, så kunne du ikke se hvor skipet ditt var. Så du måtte huske. Derfor hører du mange si høyt hvor skipet deres er. Nå kan man dra til hangaren hvis man har eget skip, eller så er det meningen at du skal kunne dra til iFlights, basically. Men det eksisterer ikke enda. Funker ikke enda. Her er det markører fra Phoenixen. Det er noen som er høflige og ikke går i samme heis, men ikke spør tid. Skjønner ikke hvor faen ikke går det. Ja faen. Stemmer det. Vi må få oss noe å drikke, og vi må også sørge for å komme over noe mat. De har drivet rebalanserte greiene der, det pleide ikke å gå så fort før. Ja, her er skipet mitt forresten. Det der er ikke skipet mitt, jeg bruker ikke det tullet der. Jeg må få gjort noe med det også. Strengt tatt når jeg tenker om, så er jeg der jeg burde være for å gjøre noe med det. Unnskyld. Litt av... Jeg kommer tilbake. Litt av detour. Ja, jeg lover jeg skal ut og fly. Og det skipet der er veldig gøy å fly med. Det er ikke det feteste eller beste, men det er mer enn bra nok. Ok. Nå skal jeg prøve å sprinte til kjappa som selger flyvåpen. Så jeg er jo tross alt på planeten som eies av de som lager stor andel av de eksisterende flyvåpene. Det ville vært helt fjernt å ikke handle her når jeg først er der. Det er litt som å være i Legoland og så ta bussen til Køben for å handle Lego. Blir det dumt egentlig. Oi, beklager. Det kan skje. Og ja, det er mulig å kjøre en depolis closed i Star Citizen hvis du vil det. Hvis det er Central Business District. Nå glemte jeg, fuck. Jeg glemte litt, litt øyeblikk. Se hjerterytmen min siger. Jeg driver spurt av for mye. 107 BPM. Det går bra, det går bra. Opp trappene. En, bort. Jeg glemte å trykke på den lille knappen der. Der er det. Nå skjønner du. Nå er jeg dårlig tid. Så er det Central Business District, som vi skal til. Central Station. Så er det faen med et halvt minutt til tog kommer. Ja, ja. Da setter man her da.
Oh, løp, løp, løp. Be considerate to your fellow travelers. Do not lock doors. Ok, det er akkurat å... Nei, vi er vekk. Bra. Jeg må innrømme det irriterer meg litt at hjelmen ble borte i en bug. Men, det er rapportert. Ja, sola har kommet seg ganske høyt på himmelen, faktisk. Herregud, dere har vært med meg i 36 minutter allerede. Alright. Vel, en turen til butikken nå. Det skal bli den kjappeste noensinne. Ja, forresten, jeg har jo ikke utpekt det der. Den mest ikoniske bygningen på hele planeten. Ser den fra verdensrommet. Det svære tårnet i bakgrunnen der. Det er dit vi skal. Det er ikke opp i tårnet, altså. Dessverre. Men under det. Det er hovedkontoret til de som eier den planeten her. Familien Hurston. Og Hurston Dynamics, som firma heter. Hvilken side nå? Venstre, det er veldig mye venstre. Så nå er jeg under... Det jeg kaller... The Hurston Tower. Der er vel Archibald Hurston, han som grunnla selskapet i City. Som du kan se, så er ikke... Arbeiderklassen... En særlig stor bekymring. Altså, alt her er svart marmor, innlagt med gull. Ja, la oss ikke bruke mer tid på det. La oss spurte inn. Det er det vi skal ha. Prekker vi. Hvilken størrelse er det her? Ok, det funker ikke. Er det en terminalnøyten? Den er for svær. Så... Rura. Hva er det her for noe? HC Showcase. Løper rundt og tramper, hva faen? Oi, ok. Jeg snakker om for svært. Og sånn helt seriøst, hvor svært er det der, liksom? Nesten 2 meter brei, liksom. Jeg lurer på om det der er riktig. Det ser sånn ut. Nei, F4 trykker jeg på. Feil knapp. Ok. Grunnen til at jeg måtte parkere det i sted, er for å kunne plukke det ut her. Først. Der ja, takk. Så våpen. Og på nesa så er det en størrelse 4, ja. Stemmer. Også på vingene så er det størrelse 3. De der er laser, men de er størrelse 2. Ok, så en kort forklaring på loadouts for ship, så er det basically 2 valg før du velger hva slags våpen er. Det er gimbal mount eller ikke. Dette hullet er et size 3, så derfor er en size 3 gimbal mount her. Og i den er det plass til size 2 laser repeater.
Hvis jeg fjerner gimbalmaten, så kan jeg montere et size 3, altså en hel størrelsesorden opp, direkte i hullet. Men da skyter du bare rett frem. Easy peasy. Så det jeg trenger, det en størrelse 4. Kjøp. Bekreft. Og attrition repeaters er veldig ettertraktet. Og så er dette størrelse 3, eller? Det er størrelse 2. Den skarugen, den skal jeg ikke ha. Det der er ikke størrelse 3. Jo, det er det. Nå er størrelse 3 og 2 er nesten identiske. Spring rolle. Størrelse 3 er attrition. Skal 2 av den. Sånn. Nå. Kan jeg gå inn på vehicle.manager. Velge Avengeren. Da glemte jeg å sette på kamuflasjen som jeg betalt 100 spenn for. Her. Raketta er ikke noe god på å bruke uansett. Men attrition 3. Left wing. Attrition 3. Der, og på nesa er attrition 4. Og tada, vi har nå et fly med 100, et skip med 100% attrition. Repeaters. Er det noe annet her jeg trenger å prate om nå? Nei, det er det ikke. Deremot så holder jeg på tørst her. In-game, altså. Det er svære greiene her, ass. Det er bare en størrelse 6, når jeg sier bare. Er størrelse 6 det største du får i masseproduserte våpen? Jeg lurer på det. Så finnes det størrelse 20 andre greier. Men jeg tror nå kan det være jeg sier noe gærent her. Det er en fantastisk stemning her, altså. Ok, da spurte jeg. Jeg tror størrelse 8 og 9 kun eksisterer custom-made til skipene de har montert på, men de eksisterer. Har for eksempel Fightan Idris, som kommer med 3 sek. Kommer med størrelse 9. 1. Kjær størrelse 9 foran. En kanon som bruker lang tid å fyre av. Leston Station Tisa Spaceport. By the way, Origin, som vi ser reklame for der borte, det er det jeg har lyst til å kjøpe skip av. Sett med den her på det toget her. Med tanke på hvor fort de flyr og hvor fort de akselerer, så er det... Hæ? Hæ? Er det nytt issue? Da er det rapportert.
I do my part. Fantastiske bygninger også. Jeg håper de greier å lage noe kult procedural opplegg som gjør at du kan romstrere rundt i store deler av byen. Jeg ser jo for så vidt tårnet. Jeg kommer til å se det mye bedre når vi flyr herfra. Ja, det tok meg 9 minutter. 9 minutter. Inn og ut. Det var mye mer enn planlagt, forklare det. Men igjen, det litt sånn Star Citizen da. Hvis du her for å vite hva Star Citizen er. Star Citizen tar tid. Det var også veldig bråkte. Så man bare, nei, jeg får ikke gått da. Ok. Det har skjedd først nå. Når hun holder kjeft skal jeg bare gjenta poenget. For det litt viktig. Star Citizen tar tid. Det ikke en kjapp affære å dra ut og gjøre et mission. Hvis du ikke vet veldig godt hva du gjør. Og holder tunga rett i munnen og er fokusert og så videre. Det ikke meg da. Men nå har jeg også akkurat lastet og installert den versjonen her, så jeg trengte jo å kvippe litt uansett. Velkommen til ASOP Vehicle Retrieval System. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Samme hangaren. Ja, det går for jeg pleier alltid å egentlig bruke de... pleier egentlig alltid å bruke denne heisen her. Gammel vane. Digger den der... Så estetikken. Det stedet her. Og... kan jeg ikke bruke tid på å dra innom det, men... skulle sett... området rundt Habsa, Habitation Podsa. Der du... våkner når du spawner inn. Liker det skip her, ass. Jo. Jeg bare hever med sand overalt. Det står akkurat midt i fleisen på ditt vindfang. Det er... ja. Uff, ok. Først. feelsgoodman.jpg. Og så en knapp. Hei da. Takk, takk. Forresten, hvordan det her ser ut. Jeg vet ikke hvorfor jeg digger det der. Men ja. Alle skipene er ganske... eller ikke alle, unnskyld. Alle de mindre skipene er ganske... godt rustet med... V12-muligheter. Det finnes skip som ikke fysisk kan overleve og lande på en vanlig planet. Nå... er ikke dette en av dem. Jo, der er vi bygningen.
Jeg lovte jeg skulle ta en nærmere titt. Ok, det der var ubehagelig. Her er bitteliten bygning. Der nede var vi i stad. Et eller annet sted. Anywho. Dette er altså byen Laurelville. Men jeg må bort herfra før jeg blir jagd. Oi, en rød target. Det ble borte. Det sannsynlig en kriminell spiller. Skjønner du det? Det er gravd ut hele stedet. Jeg flyr gjennom skylaget da. Sekken dritt, vet du. Fly mer rett opp, så vi kommer fortere ut av skylaget. Ok. Selv om jeg likte veldig godt det visuelle estetikken de hadde gått for før de kom med disse realistiske skyene, så er det litt moro å fly gjennom volumetriske skyer. Ok, det var veldig gøy. Jeg har fortsatt gått innenfor atmosfæren, men... Men det er bråk litt. Fullstendig klar over det. Men nå som vi ute av atmosfæren, så kan jeg reise meg fra seten mitt og gå rundt. I atmosfæren så bremser det litt ned, så blir det sånn ustabil fart. Hvis jeg åpner bak til det her, så er det noen slags force field forseiling enn så lenge. Så gjør at her inne er det atmosfære, der ute er det ikke. Går jeg krysser den terskelen der, så dette tar skipet og så ikke det igjen. I fremtiden skal det ikke være det. I fremtiden skal det være åpner den døra, så forsvinner alt trykket. Det er derfor det er flere... Har jeg forresten på hjelm? Ja, det er. Nice. Ok, så det jeg liker å gjøre er å fly i såkalt decoupled mode. Jeg er fortsatt litt innenfor... Oi. Det var bassen sin da. Å herregud. Nesten litt sånn... Forgrøsninger, jeg. Satan. Wow, ok. Sorry, det var bare helt insane. Sånn. Ok, hva er Star Citizen?
disse pew-pewene mine. Ok, lyden er borte. Litt av rapport. Litt øyeblikk. Flyde i couple mode. Jeg fortsatt på vei bort fra planeten i akkurat samme sted som jeg var fra før. Men jeg kan se hvilken retning jeg vil. Jeg hjelper å skyte på folk som følger etter deg, for eksempel. Nå det slik at jeg vil til en planet som heter Microtech av to grunner. Ja, tre grunner faktisk. Først og fremst er det veldig bra utvalg med personlige våpen der. Og byen vi akkurat var i selger ikke åpen. Jeg er spesifikt ute etter en assault rifle med energi så laser og en hagle med mekaniske kuler. Jo, jeg jo på riktig meny. Dette stjernesystemet, stjernekartet. Her stjerna, vi her ved Hurston. Jeg vil dit. Så setter jeg ruteplanleggeren. Lader opp Quantum Driven. Og peker nesa mot foreslått punkt. Som tilfelligvis rett på den planeten. Dessverre så ikke dette noe instant greie. Så, be right back.
Okay. We're back. Here we go. Okay, I'm almost thirsting to death. So, that travel time took some time. It'd be like that. However, I also had to go AFK. For family business. Here we go. Reinitiate quantum travel. Find the point of interest. Lock on. And. Quantum travel is pretty. Pretty loud. Jeg er vant til å se noen røde signallys på lang avstand, men de var ikke synlige for nå. Stemmer det. Ok, så det er fire ting jeg er her for å gjøre. En, få med noe å drikke. To, teste om jeg får hoverkoden min inn i ræva på det skipet her. 3. Kjøp personlig våpen. 4. Sjekk ut den lokale elven. Normalt så vil du flytte mot den bygningen der. Når du kommer nærmere nok, så vil du bedt om lov til å lande der. Det blir tildelt en hangar. Og så vil du lande og gått inn og... Det er ikke det vi skal nå. Vi skal ned hit. Mer. Hør han. Jeg kan faktisk akkurat ikke se det der, ja. De tre, fire kuplene der. Ok, jeg gjorde ikke det. Det er en testversjon av den fortsatt uferdige kommende 317-batchen til alfaen. Det er altså ikke det du kommer til å oppleve hvis du bare går inn i alfaen. Disse problemene. Vi skal ende med. Det er litt frontbelysning på det kjipet her. Helt fantastisk egentlig.
Inn til høyre her det vi skal. Skal jeg gi meg selv best mulig sjanse, så bør den stå her nede og bakke. Eller ringen bakke. Sånn. Jeg har forresten markedet planeten her. Fantastisk. Byen. Dobbelt så. Ok. Siden jeg nesten bare blir lyst med ting jeg vil få til, så er det som ligger nærmest først. Her er det for så vidt iskaldt. Som du ser nede i venstre hjørne, så holder jeg på å dø av kulde. Det er minus, ohi herre, det er minus 85 grader nå. Kommer an på tiden på døgnet og været. Det er ganske heftig faktisk, minus 85. 86. Det drakk det mest mer og greier å holde meg i livet et kvarter. Jeg lot skipet stå oppe, det betyr at noen kan gå inn og ta det. Men jeg gidder ikke å kødde med den når jeg kommer ut igjen. Jeg håper jeg rekker ut før noen bestemmer seg for å kødde med meg. Surface entrance, hvorfor er døra oppe? Jeg vet ikke. Syrius en bug. Uff, ok, vi lever. Men vi har ikke mye tid. Jeg har nemlig også. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. En CO hovercloud. Your insurance claim has been sent. Your vehicle has been moved to our storage facility. Vehicle selected. Stand by. Your vehicle has been delivered to the following location. Der har vi noe. Stemmer det. Nå har jeg ikke tatt på skinn. Jeg har egentlig en jævla mye finere farge på den. Det der ikke funket veldig bra. Nei, ja, det der er ikke noe å gjøre noe med. Den kommer til å smelle hvert sekund. Welcome to the ASOP vehicle retrieval system. La meg se om dette funker. Your vehicle has been delivered to the following location. Please visit us again. Goodbye. Forresten, det er at det står 22% tørsthetsdekning. 100% er ikke at alt er i orden, liksom. 100% er når du begynner å ha et problem. Over 100% er... You are clear to launch. Engine systems enabled. Let's start it rolling. Nei, vet du hva? Sorry, ass. Jeg gidder ikke. Jeg gidder ikke å
daue fordi den bestemmer seg for å sette seg fast i taket. Altså, helt seriøst, hva er det der for noe? Mareritt er det der. Takk. Ok, da har vi gitt et gyldig forsøk, føler jeg. Vi kom derfra, nå skal vi til The Commons. Den byen her heter New Babbage. Og den ser sånn der ut. Det er litt renere her. Warning, you are blocking an active flight bay. Please vacate the facility. Ok. Nå bare kom jeg bort fra den ulyden her. Åh, deilig. Kommer til å få litt mer kjeft fra air traffic control, men det bryr meg ikke. Takk av meg hjelmen igjen. Nå, hva skjer så ligger den her? Initiating ship storage procedure. Jeg kan ikke ta med hjelmen. Ok, så det som er, kan ikke spise eller drikke med hjelm på? Hørte litt. Initiating ship storage procedure. For your safety, please vacate the area. Thank you. Hvorfor kan jeg ikke? Den er rød, den er rød. Jeg kan ikke ta det av. Dette ble spennende. To av to. Ok, her har vi promenaden. Å, herregud. Greit. Promenaden og The Commons. Promenaden, der er det party all day long. Veldig fancy og fint. Hele den kuppen er en stor fest. Så dit gidder vi ikke å gå. Derimot, preker jeg om... Initiating ship storage procedure. For your safety, please vacate the area. Thank you. Takk skal du faen ha. Center mass er det vi skal til. Initiating ship storage procedure. For your safety, please vacate the area. Åh, gidder du det. Thank you for your cooperation. Jeg lurer på om jeg... Vent da, hvis jeg går... Vent litt. Her. Disse selger én hjelm, mener jeg. Så jeg kjøper den hjelmen. De selger faktisk to hjelm. Skal jeg? Selger den grunnleggende, da. Den er her med varer som ikke eksisterer. Det der er jo den jeg mistet. Så jeg kjøper den nå. Så ligger den da i området her. Og så dobbeltklikker jeg den. Bytter den hjelmen da. Åh, nice. Jeg fikk av hjelmen. Men jeg mistet alt jeg hadde i sekken. Nå er jeg. Nå kan jeg ikke ta av meg sekken nå plutselig. Eller armene, eller beina. Nå. Ok, det var interessant. Åh, der ble jeg kicket ut av test. Så rolig. Alright. Så det er sånn det er å spille i PTU. For guds skyld ikke gjør det. Hvis du ikke vet akkurat hva du ber om. Jeg tenker at i stedet for å prøve å logge inn på nytt og gjøre alt det på nytt, så tenker jeg vi er fornøyde der, ja.
Jeg greide å ta med en hjelp, og miste alt jeg eide av det. Kom tilbake i morgen for å se skipet mitt forsvinne. Nei, jeg vet ikke. Det er sånn seriøst. Hvis du tåler å bruke en hel session på ingenting fordi bugs ødelegger alt for deg. Hvis du tåler å kontinuerlig ha 10 frames per second fordi serveren sliter, så tåler du å teste spillet her. I så fall skal jeg virkelig anbefale det. Selv om det kanskje aldri blir ferdig. Det ligger noen sånn kode i beskrivelsen. Som man kan bruke når man registrerer kontoen sin for en sånn referanskode. Som gjør at man får litt mer spenn når man starter spillet. Og så får jeg en liten sånn markør på meg om at jeg har vært flink. Jeg tror jeg får noen paints til noen skip jeg ikke har og noen greier. Veldig morsomme ting. Men ja. Legger det i beskrivelsen. Nedunder, så bare å klikke der. Legger det link til hvordan det kommer i gang spillet hvis dette er noe for deg. Så sitter jeg her i 1 time og 22 minutter og setter meg kuket ut til. Så er du interessert nok, tenker jeg da. Opp til deg. Men, ja, som sagt, er det noen spørsmål, noe som helst, bare klink til i kommentarene, så skal vi se å få svart. Ha en god en.